I Jesu navnet. Her Herren varðveitt sin jørð. Her han varðveitt deg. Og et eller annet sted var originaler. Skriver I middelen 50-56. Altså, nu tar vi bare om Nya Testament her. Som vi har bare trygg var originalene som slett ikke til. Ønskene dem til. Så har vi denne sprøying. Guds ord vekser ta markfaldast, ta fjölgast. Her har vi nekka som øyde textus receptus. De handritene kommer fra Antiochia og Byzantium. De 5600 I tale nu. Men helt tulljane her funnest menn som korrupterer av Guds ord. Og det var Alexandria. Her finner vi 46 handrit. Alexandria. Hikk, Herren sier I Salma 12, 6-8. The words of the Lord are pure words, as silver tried in a furnace of earth, purified 7 times. Thou shalt keep them, O Lord, thou shalt preserve them from this generation forever. Orðini til Herran skír som silvur roynd og in bræðsluovni av jørð, skurga I skeiferir. Tu skalt vera tei, O Herre, tu skalt varðveita tei, hver I tei, orðini. Fra hesi at ever. Han gjevur skír og tei roynd, eller tei vera skurga. Men I öllum fyrir gjør han lyfti til at han skal varðveita deg, så han har givet deg at han skal varðveita deg, ikke at han skal blå vekk. Fra hesi at ever. Ja. Alexandria. Langt helt tulljane. Og fyrst og alt, langt medan Paulus skriva I. Funnust menn som skriva, og han skriva til Tessaloniker, han bidrar passe på at ånden vittløy tar vi brev, som fra okkon, som det skulle være fra okkon. Det vil si at det bender av til at menn langt ta skriva brøv I Paulus navnet. Tog det var fotler djevelen og ville vittløy Guds kyrkjo. Men god til storstøtlen, han var vårt sitt fylke og sitt år. Sånn akkurat 2:16. Ty jeg vet ikke som mennesker som spytla Guds ord. For we are not as many which corrupt the word of God. Men som av ærlig løyka, men som av gode, og jeg sjøn Guds tala vid I Kristi. Korruptera av deg Guds ord, ja, det gjør det deg. Det stender til Jeremia. Var det 26, ikke 36. Men nå. Det var her. 23, 36, det var vers 36, ja. Og byr I Herren skulle til nevne og I møyra, til at hvers manns år skal være byr I hans. Til at hit heva spilt årene kjønne livande gode, til herre herligane gode varen, her har vi skrivet 17 2:16. For ye have corrupted
The words of the living God. The words. Det tar man för att omskriva det. Och bröjta det. Och för att veta akkurat som man vill utlät och lägga trät och bröjta blub. Allt detta forskjellige. Det gjør det där nere i Alexandria. Men det var en avsprøying, det var en øyelig rikk av handriton, og så det til reformasjonen kommer. I 1516 gjør Erasmus en prenta i utgave av Textus Receptus handriton, og en standardiseret i utgave. Så sier som han har bare en 6-12 handrit. Ja, han legger grunderlig. Stefanus kom 17, 1530. Det kommer flere handrit fram av rødt familie, av antiokiske og bysantiske teksttypene, som utlukkar Alexandrio. Den klena strimmelen her, som bare fer ut i tømma luft. Stefanus 1530, og så Theodor Beza 1555. Her var det ærerøysene, Kolonius og anker. Men i 1516 ta all handriten kom fram, Byzantium fettler i 1433, og tar flytja til Europa, til Paris og til London og Cambridge og ærastanne. Og disse handriten kommer fram og tar gjøre standardutgaver av griskon. Og så blir det så skifter det her. Det er ikke langer sundur. Du avskriver ikke langer handrit, men nu hikker man på handritene og gjør standardiserer utgaver ut av prent. Vi nevner trutjar her. Her var det faktisk fem, Kolonius og Elsevier brøverner. Her var 5. Men fra 1516 begynte reformasjonen, og så kom øyelig nekva bibler ut av europeiske malen, bygder av Textus Receptus handritene. Fullstendig utlukkende alt dette alexandriska tvattle. Hetta bygger man av i det, 46 sølve handrit. Og man refererer sin, man rattar lysen til vi hesten her, høybunnen her, men man stender av sånn her, man stender av for kjærsten grundarleie. Som King James Bíbliutrúgvandi standi av røtten grundarleie, men jeg standi ikke i uisen her. Altså, det som jeg hever, det bygger av her, det kommer i urisen her, det fer en sprøying fram, og så en saunan. 2 menn søvde i lintene av kvalte, og jeg hørte der. Eller rettere sagt, fikk sendingen av sendande, så jeg fikk lust etter ham. Tar søvde til at King James nu det nærmeste man kan komme til det som Guds ord. Men mannaverk til alltid feilande, at det pura gale sånn. Mannaverk alltid feilande. Originalene var som så skriva av mannen. Originalene var skriva av mannen. Tid her var til fullstendig for kjærst og trygg, at tid trygg på feilbærer originaler. Tid største originaler av nekkande møtt, som trygg var tog. Tog at originalene ikke til. Og stender man inn i sånne massan her, så slupper du. Det en av som slupper du. Og sier man til King James det nærmeste, så har man ikke klett fast av trygg, til jeg så stadigvæk slupper du. Man vet ikke. Men vi trykker at Gud gav originalene vi utblåstere. Og han vil lova at varðveita som gjør, ta løs vi til i Salm 12:6-6. Så han vil give deg, til skír, han lova varðveita deg. Over, det skulle ikke bli vekk. Så at selv tar spjæringen for fram, fra 56 til 15-16, så var årene i ui her. Men vi trykker at hun god hevur brukt menn, stig for stig, helt fram til 1611, at velja og at sortera ois ned og komme fram til just det rette. Og her har vi døme om nekrar
reformationsbibler. Vi tar Olivet han, franska Bíblian, det Reina Valera, spanska Bíblian, Luther Bíblian, den tyska fra 1526. Så har vi King James her, gamla danska Gudbrands Bíblian og States Bíblian, den hollandska. Hvis vi sier at hetta kommer her fyrir sorteringen fram, alt gonger opp til en bush, man velur, hesar narskast, hesar øyla nær, og sort. Hvis vi så sier at det absolutt er øynelig ærestand i hesten spektrunen her, tan fullkomne ding, klokkerøyne sandløysen, hvis du slasht av jatten her, så er det en klare tøvner, ding, det er akkurat han rette tøvnen. Hvor skulle det ikke være i øynene av oss nær? Hvor skulle alle av oss nær bare være nær nok? Man kan ikke vite, tar lært å si, man løyter man vet ikke hva man får finne neste år, bla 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 bla. Hatt er sandur. Hatt er egyptiskur sandur, og stand ikke her vittikon. Du er suttja til å tryggva tog. Savner ikke for fram, her myndast en tintur, og jeg trykker til jeg god og i sin forsjøn, og i Guds forsjøn. God brukte menn her, og han har brukt menn og oppsøkt alle disse øldene her til å avskrive sitt år, og han har lovet varðveita, og det ikke skal bli vekk. Ja, men det er ikke en rikve av møtstrøyende, du vet, variasjonen. Det må komme til en tint atter. Til savningen begynner her, og vi finner ikke mer handlet nå. Til å si at man får sortere ut, hva sier det flestu? Hva sier det bestu? Og så rønser man. Og så kommer det til 1611, King James Bíblian. Ding! Og engst er heimsmale. Og ta i King James Bíblian ble til, at han ble Bretland til et heimsvelde, og før vi Guds år ut alle gjørene. Vi King James Bíblian. Det var ikke en hollandsk, eller en uslensk, eller en dansk, eller en tysk. Det var den enska. Og i det ser man til at allar metas i King James. Ja, men til ta klart at suttje at hon er mian. Så vi trykker at hui at god til å varðveitt bare som til noen bøyna linjer til fyrir en sprøying handavein og handavein okkur til fyrir dev, hattur dev. Victor og Dahl standa her, tar utanfyr. Og som mennesker som satt og linden i tåsa av, tar standa og i Victors av Bibel, men ratta henne ved King James, og supplera. Og sier vi faktisk til kunne gjerne standa og Dahl og Victor, men skaffet ikke noen King James, hun gjever no ansenar. Gjemmer kraft tid. Hon er Guds år, hinare for kjerstar. Det hadde det aldri funnet på sagt. Det er så ikke slett klart. Det er jo egentlig 8-4 at han har ødles i år. Jeg stand ikke her, jeg var ikke trygg av det her. Det er jo ikke nyttig at haft noe trygg av, men jeg trygg til å god gave det her. Og det er vær øyne for. Og tante sunn enda malet, men så ble det vekk. Ikke til. Og egentlig øyer man bare til vårt, man øyer ting her atter til, men langt fram man kommer og tjej 800, så øyer man fullt av handritten til vårt, unsial handritten, håndskriva handritten. Et her er blokkbøkstaver atter her, sier man, det var ikke. Men god lovar til at han varðveitir så i år, og det er jo så øytland her. Og det nytter ikke akkurat til, ja, men Guds år, til besar fra 1555. Alvara? Er det besar fra 1555? Hvis jeg skal lese Guds år, må jeg så lære grekstjøn i 5 år, eller 6 år, eller 12 år, er det ut av fullkommet. Det er ikke godt. Nei, det som lykkes godt, det er at savne alt sammen, sti for sti, og få seg et heimsmål, og få seg 4,5 lærder under flestum kongi og 6 år at gjerne fullkomna, hører du til, Ole?
fullkomna tøying av ratta tekst grundarlænen, her som man ikke bare bygger av besa, men anker til Stefanus, anker til Erasmus, og så videre. Men man stender innenfor det ratta, man sorterer, og så kommer man til 8. Det kunne være øyne vi var uttøy at det fører en saunan fram. Og det sier at King James noe ta nærmest når man kommer til Guds ord, så trykker det ikke at det hever Guds ord. Så hever det ikke Guds ord, så sier King James bare ta nærmest til Guds ord. Han nok. Så sier det alt tøy, og evigt og alt tøy, og i dag med evigt tøy, og vilja retta det. Hvor så evig hverjon? Tid, så tid. Tid setter at du kan evig Guds ord, og ikke bare at du kan ikke under Guds ord. Jeg bare ikke mye under hessa. Så at hentan føreska, hun underlagt ensku. Underlagt. Etla spyr god, jeg vet ikke. Kanskje han sier det, hun inne i oi. Jeg vil bare si som så at jeg har sett meg inn i King James. Jeg sitter oi henne, og oi henne gjev jeg føresko ut. Så føreska kommer ut ur ensku. Hit standa ui en alexandriska perversjon. Og Heine sier han skaffa seg en penn, han skriva ved søyne av, her som King James vuker fra. Dette gjør det i også under 5 år. Og i dag sa Bibel. Det tar ikke flere penner. Ja, bokstavlig, ja. Jeg har tømt flere penner, må ikke at man nødja penner, jeg har alltid skriva nek i Bibelen her kommer. Men hver hever det så godt år? Ja, så hever to bare en privata tøying. Og man ser bare til at de tåler slett ikke først, King James. Han har vært det slett ikke. Euli og Heine. De vært slett ikke først, King James. De gjerne velger slopp i av henne. De slett ikke gav i henne. Sier meg vil et målslitt geni og sånt. Det imponerer dem slett ikke. Det ikke slett til meg. Hvis det ikke vil produktet. Vekk vi mer. Jeg har givet deg produktet. Og det vil ikke stande ut i. Det vil jeg nå til å virkjenne det. Så don't virkjenne det etter til. Og av nei og deg kunne sitere 8 vers ur henne. Jeg har unga respekt for det. Jeg har alltid knokk for å være, jeg skuit på til høtten. Og har korrupt hjärsta her trett. Korrupt hjärsta. Jeg fyllt ikke et fett, og i nøkken som du sier. Ikke et fett. Jeg har det er mysker. Det er myskehjärsta. Ikke godt for ljus. Altså, vi gjør noe borter, altså. Dummer, altså. Dummer. Sier til at et mannaverk omgående fullkommet. Bibelen ikke mannaverk. 17. Timotheus 3:16, hva sier det? Man passer på ikke å bli for ivrig til, så er det ikke skyldig mer. Timotheus 3:16 sier King James, öll skrift given vi uiblåstre. Vi brukar uiblåstre av Gode. All scripture is given by inspiration of God. Så God gav originalerna vi uiblåstre. Det var givne vi uiblåstre. Og hette givet vi uiblåstre. Og King James Bíblian given vi uiblåstre. Hon så særlig. Hon gonger etter. Trygg vi void stand i fire. Jeg har standpunkt til her. Jeg stand ikke her. Her han ikke stand av. Og her slupper vi. Her stand jeg heller ikke. Men vi kjenner til at det er det som vi bytter av. Det er her vi kommer fra, og det er her vi kommer fra. Men jeg stand her. Alt mot alle det er det her. Det er Guds fjall her.
Orðini 35. Every word of God is pure. He is a shield unto them that put their trust in him. Add thou not unto his words. Så du, tja god det årene. Lest he reprove thee and thou be found a liar. Vi trykker altså til at årene i King James, just årene de årene god til giv okkom vi uiblåstre av enskon. Han har givet sitt år av enskon til heimen og endatøyene fra 1611 og inntil Jesus kommer etter, og inn i tusenarrujje, tvers og gjøgn tusenarrujje, hetta hakste myndløyje. Hetta Guds ord. Begge i Nya Testamentet og gamla. Sjålt rabbinarne ikke øyne om nekka som helst. Men her finnes det en røyne tekster av hebraiska gamla testamenten. Men jeg sitter King James på til øysene. Jeg trykker god til, annars flaggar alt. Ikke flaggar som her. Det stendur. Til jeg vet at det stendur så gode. Og jeg har ikke en iva troa hjertan. Jeg har en fasta trygg, og du er lysana. Jeg kan se at det er hva det stand, ja. Matteus 24:35. Himmel og jørd skulle genga under, men årene som skulle ikke genga under. Årene som skulle ikke genga under. Det er ikke bare de årene som Jesus sier. Det er ikke hans år som han har givet sin apostelen, øysene. Og hva sier Jesus om Gamla testamentet? Som var skriva og varðveitt av hebraiskon. Man får ikke tøya Septuaginta, humbuk og tvatl. Man tøyer Ben Chaim masoretska teksten fra 1525. Det er det som King James tøyerne har gjort. Eller utgavene fra 1512. Til Gamla testamentet. Undliggjande for Gamla testamentet. Hva er Gamla testamentet? Det er Gamla testamentet i King James. Gjør så vel. Det er ikke det nærmeste man kommer til det. Nei, det er det. Så er det avgjørst. Ferdut, ikke tvatl. Det er sannelig å si til Matteus 5:16, Jesus 18, fra 16. Hoks ikke at er kommet at øya lovene, eller profetene, loven eller profetene, de Mosebøkene eller profetabøkene, er ikke kommet at øya, men at oppfylla. Det er sannelig å si til himmelen og jørd forgenga, ein små stavur, eller ein stav kraukur, skal og ongun vise færrast ur lovene, til alt blir oppfyllt. Det skal alt være først små, ta minste bøkstavur, og minste kraukur og minste bøkstavur skal varðveitast i Gamla testamentet, og ta elda, og til ratt tutt, og i øynare bibel, og heimsmål enda tøyarinnar. Du pysja spyrja nekran lardan om nekra som helst. Du pysja kjøpa der en interlinjer, eller lære det grikst, eller breist, eller nekra som helst. Du skal bare skaffa der en King James og lese henne. Så røkt er hun. Og det er Guds verk. Lukka som Gud brukte feilande menn her, men han gav sitt år vi utblåstre. Og han har brukt feilande menn, alle han oppe etter, til komne variasjoner i. Og han har brukt menn som var utvalgte av honom. Gud har ordnet det så. Nå er det tog til hatta, nå får jeg gjøre hatta. Og så gjør han det her. Og så kommer det her til. Så ta i Guds år sier i Salme 12:6 at det er skurkai, purified. Så heldig det bor ut høy at det her er på en eller annen måte ikke lukka polera, ikke lukka funstidla, men det var giv, det kan ikke være det ut, jeg vet ikke. Det var ikke det, men det var rett. Men så er det salta eller sånn her, og sortera, og så her etla, polera, altså, tar av å si, du spyttepussa, og så blir det finere, det var innstilt, done. Plettskått, bullseye her, bullseye, det var sko bullseye her.
Her ein som fullkommen, og så hinar, alt synd ved søgna og synd ved søgna. Ja. Akkurat som i London hever du. I London hever du. Big Ben. Ta i klokkan og her i House of Commons her Big Ben her på en slær troi. Så klokkan troi. Og jeg til heimen. Ta i hvis en klokka i Paris eller Holland eller New York ein minut for sjøt eller for sjøen, så hon for kjærst. Big Ben slær standard. Ta det kjempe Guds ord så King James standard. Og der dama til oi. Det kan du bare gå opp inn i denne ljautegrån, heini og øvle, til klottar. Hvis jeg ikke heier hese trunna her, hvis jeg bare helt til at King James var det nærmeste man kom, tog som øyne for hei vere. Man kan omkant å vite ordentlig, Guds ord var det som god øyne for gav, men vi har det ikke mer, vi har kopier, lett å spørre, jeg tar som do etter her, så stendte man her nere i sin suppen her. Hette undergjerrar i det. Jeg vil si, hette hvis du ikke først kommer her opp, og først vojare, rattan ved, så du deier, du undergjør. Hette sverst mål det her, alt det der, Du må komme på meg her. Sier du at Luther Bibelen til natta, hon Guds ord hennes stand i vis, så har vi mer viring for det, enn hvis du sier til at Guds ord alt det her, og King James det nærmest at du kommer til det. Men sier du til at allar Guds ord, du vet ikke til allar innenfor det rette, så ånga viring for det. Ånga viring for det. Så her monera. Sjalt at det størst seg samme Bibelen, gamla danska, og Luther Bibelen. Luther Bibelen her. Tyndale Bibelen her, Luther Bibelen her, gamla danska. Hette som så det samme. Men jeg finner feiler i hesare. Vi kvørst. Ta i samarbeid. Jeg åpner, slår jeg opp. Jeg sitter funnstittlig og funnpuss jeg kan jo. 3 og 4 i Gjøgn gamla testamentet 16, eller 4 og 4, var kjørlig. Anker det hendan rett, og i måte King James, sier du. Hette standarden. Jeg har en standard til King James. Jeg refererer vi hinar. Men jeg tar ikke omgående Hesu på King James. Jeg tar ikke omgående Luther på King James. Jeg tar ikke omgående Tyndale på King James. Jeg vil si Luther under, så tar gamla danska, så Tyndale, og så King James. Hetta fjall. Hetta nakka tvist. Myndløysen er her. Tøyer henta mest hetta. Du finner at Luther Bibelen vil hetta, eller gamla danska, eller Tyndale. King James vil hetta. Kvoi? Folk vil ikke bodja seg under Guds ord. Hetta Guds ord. Så finner du et lite, pikkelute fjall vi søgne av. Hetta gonger ikke inn uget her. Hetta vi søgne av. At det anna, hadde ikke en gang fjall, hadde en lite høvd. Hon tar ikke parster av snir. Hon øynast ikke uget her. Tog jeg som fram lojer, hon fer ikke inn etter, hon fer ut etter. Hetta kommer opp etter, og så fer det sånn egen løyd, hette trøkst. Det akkurat som at hette her frastøyder at her. Det akkurat som at aborterer at her. Guds ord hever aborterer Alexandriu.
Og så standa det oi Alexandrio. Og spela som til og halda liffra sin for King James og sier at det flåvitt. Yes, hvis det okay, kallar meg flåvitt, jeg kallar det skoitbuttar. Ta kun til bauka. Kallar meg bara flåvitt. Flåvitt er chatta kun kallar det kun skoit hamrande pillbuttar i hatten og hjertan. Du sagt at her Asand Einfors. Därför ut här, Asand Einfors så färda bara. Du sagt att det fyker bara ut i ånke. Sprayingen blev väck. Du varst ikke. Han utgåvan. Hette er simpelthen det. Hette er ikke en annen utgåva. I behøver ikke. Sjalt om sørsta fin prentingen, fin stillingen av King James kom ut og sier han, du nødvendig tror ikke, så var det samme teksteren. Det var fin stilling og stavsetting og kommasetting og sånt, som ble endelig avgjørst. Det her får også en løytel, en pikkeløytel spraying fram. Det var øyelig løytel. Det var øyelig løytel, men så ble det Cambridge som vann. Og i Seijan som ikke trus. Men jeg øyne prenta jeg utgave, en ljøsrita, eller avfotografere utgave, eller prenting av King James, Nye Testamentet fra 1611. Det er ingen åramåner nærkastane. Ta øynest å finne til kommasetting, som i 3 kvar vers er retta. Til alt leie. Men det er den bøtjen som kom ut i 1611, det er det som jeg vil si der. Så det er Gud som skurkar. La meg lese det her i føresk. Og hvordan gjør han det? Han brukar menn. Mennene er feilande, men Gud brukar der, Gud utvelder der, og han brukar der så som han vil. Og Gud kan gjøre et fullkomment versk og gjøgn en mann eller menn. Det kan han vurst. Hvis han ikke kan det, så har han haft en fullkomna bibel. Dette var løsne menn. Så lytter du apostlene opp av goddomligt status. Nei, det var løsne feilande menn. Hver er så Guds fullkomna år? Er det her eller er det her? Det er ikke her. Kanskje være det her, men det er ikke til. Alt yngre natta det vekk. Vi har vært her, men alt pøyga til det samme. Og så får en saunan fram, og så kommer hetta. Ding! Her. Og det stender så i samme bord, det stender så liv i der. Men då borde hvis du ikke kan vidkjenne til at øyne hvis den burde så være rødt. Hvis sannløsjen er innenfor her, ja, man god så ikke har gjort det sånn at øyn rekker bare altså 100%. Heter sannløsjen, og heter handan. Og henne er jo bare ikke så inne av, der kunne brukes, men Alexandria, det er, det var som vi visste her, og det er så var. Det er så var. Det er slett ikke innenfor spektret en gang. Det er ferdig ut i, jeg nær sagt ut i rundene, men det kan man slett ikke. Vi er inne i en innlukket kjerve. Vi er en glær kvalv i vrokken. Det var ikke vel. Ja, men det sier Guds ord. Så vet du det? Big Ben. Hette er Big Ben til Gode. King James. Og ber det til at tøya gjerne først skal tøyen gavene, ja, det ber til. Skal vi kjenne henne, første prentingen er ikke fullkommen. Færene og gjøgnet her, sitter her og lurer etter Alexander Scorby, og så fyller ikke vi her, og har først teksten her, noen vers, 8 vers av gengen, sånn her, og hitje etter. Jeg gjør 15 søyer, midt i vik og 20 i vikskiften, etter 3 eller 4 færre gjøgnen. Og hver 15 søyer, så finner jeg kanskje 1, 2,
som man kan säga var feiler. Här manglar ett ord, eller ja, här var ett ord för negg, eller här ständer hi, och jag skriver taimon. Det var sån ting, alltså. Och så var det skurka. Det vill säga att hetta öjter, ska jag säga att här första utgåva. Andra utgåva var sjående om skurkan. Och jag ber så god om att han i sin forsjön må bära så i bandet att hon verur fullkommen, lika som hentan fullkommen, inte kom efter. Hentan steg utan prägva en foil i 408 år. Och hentan du vet hur det ta en myndhaggare. Du vet han ger sån form och så stöper han, du vet. Så stöper han en man, du vet, och så är det kantot och du vet. Han har en hatt eller också här, du vet, så ständer det här. Och så hur att han till först är stöpt tar konfärd och støy på ui og fylla av og jeg vil ikke ha det rettelig sånn pikkelig synder du vet. Så sånn kan du säga Ensku King James, men hon är inte längt fra her. Som jag säger där i läser 15 så du finner øynla tvær, luttlar. Så kunde du sagt ja, det så obetydligt nøy, hver retning hevur stóran og takkje god, altså jeg lover god i min hjärta för att han viser meg det. Att det finns nøy till och att jag har hållit såna än och att det är livande än till att kunna göra det rättingsna och att det är en printing efter som tar att lova mig av 9600 Bibeln att rätt. Halleluja. Amen. Det här har vi varit i gjøgn för. Vi snackar forsjónarborna så är det providential. Till Guds forsjón, till hur han arbetar i sin allvälde. Han har omsjön vitt och han styr det. Det var han som lovaði det. Vi läser det här i Salm 12:6. Han ska varðveita sin år för det sig att de över. Och all åren till HARRANUM skír och så vidare. Jesus sier det at himmel og jørd skal genge under, men åren som skal ikke genge under. Det må man kunne tryggva. Og det også vant tryggva til at Gud bare kan varveita sin i år innenfor 8 mål. At det ikke kunne tøyast. Vars du av tøy at engst hever negg flere år enn begge hebraisk og grikst. Engst hever 4-5 år for hvert år, eller for hvert ting. Du kan velge mellom nuanser, det er så nuanseret. Og enskun. Det er det. Og så at jeg sier der at Guds år kunne tøyast ur griskun og hebraiskun til engst. Og 611, og det er det så våre. Guds Forsjónarborna varðveitslan av Nytestaments teksten. Traditionella tekstlinjan, 5220 etter 1920 forslaglandet. Det er ferdig opp på 5600 nå. Alexandriska tekstlinjan, 4500, det er ferdig opp på 46. Så har du her apostlene her, og Brunali i Nya Testamentet, han skriver her fra 30 til 5, jeg skriver halv trus til 56 til det kan snakkast om. Men så her, langt og her, fyr fram en spittling av skriften, til gjøgn gnosticismo, arianismo og høytna heimspeke. Til Clement, Origen, Philo og Erer. Ja, du hever der her, Eusebius. Langt og her, sars du? År 100 til 200. Paulus skriver det i år 8. I 17. Korint 2:16. Vi er ikke en som mennesker som spiller Guds ord. De spilte Guds ord langt å ta. Langt å ta der er det av det. Nere i Alexandria. Her er du Clement, Origen, Eusebius, Vatikanus, Sinaiticus til, altså hanrit. Jerome,
Alexandrinus, så har du katolske utgavene som bygger på at det Reims, 1542, og grisk Nye testamentet til Grisbach, Lachmann, Tregelles, Tischendorf, Alford, og så Westcott og Lorst, og så har du Revised Version, ASV, og så kom alle korrupsjoner. Det enda leser. Her kan du kåre Dalu og Victor i noe her. Og her standa Aule og Heine, tar standa her. Tar beundret her, og altså. Vi burde steg her, men nei, vi tar ikke. Hvis du leser hesa og hesa, fortsetter bare vi tog. Tar gauar nok, og skaffer dere en King James til at så ikke noe ansenar, så har vi dette godt. Så pjørst ikke for ut ur møgnøten kjattekon, så var vi babsafrien, allt under samma teltet, så pjørst ikke at det har noe møgnøt split i det her, og så videre. Guds ord er ikke så viktigt. Nei. Ja. Godt er sparska i tikkun bare ut i 2011, til det eneste vei. Så da fløy det etter. Her har du opprunna handritene. Ja, her. Så har du syrisk handrit til oss som måtte Peshitta, 100-200 etter Krist. Gamla latunska og syriak. Etter tøymen opprunalio handritene. Til fra 100-200 etter Krist. Vid øya brått og kopier av oss nere vårt to. Så er det papyrus handrit. 45% av dem er traditionella tekstlinjen. 130-400. Så er det unsial og kursiv handrit. 95% av dem er traditionella tekstlinjen til dette her. Det er altså 130-1500 etter Krist. Det er en tradisjon som kører det her. Så er det latunskar bibler og valdensiskar bibler. Det burde jeg skrive i her høysene. Det fakturerer rettelig nekvin ui her. Det heter ikke bare Antiochia på Santium, det heter også valdensiska bibler. Hva er vi? Ja. Til 1100 til 1300. Ta kommer der fram, du vet. Men det er en gammel tøying. Ta kommer der fram. 1100 til 1300. Men hva er det finnes derfra? Jeg tar av haft Guds ord alltid. Erasmus, griska Nye testamentet, 1522 etter Krist. 1516. Det hadde han sånn andre til 3 utgaver. Samma kjær. Luther Bíblian 1522 til 1534, jeg tar seg til 1546. Ja, men det er så nødja testament, 1546 er alt Bíblian. Tyndale, Coverdale, Matthews Great Bible. Enskar. Så er det Stefanus, griska Nye testament, 1530. Geneva Bíblian 1530, Bishops Bíblian 1580. Og så er det Besa 1598. Jeg glemmer alt om det 55 til 58, det er 58. Ok? Og så har du King James 611. Guds skøyra år. Hamsomfattande bibler fra tradisjonelle tekstlinjene er Olivetan, Frakland, 1533, Valera, Spania, 1593, Diodati, Italia, 1506. Diodati. Men og i som spektrum her har du øyna. Hvor skulle du atlæra seg her være mismunande rattar, du varst ikke. Tar innehalda Guds ord, du varst ikke. Bla, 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 bla. Hvor skulle du øyne ikke være ding, hatt den ratta. Hvor skulle det ikke være så? Tid fakturerer ikke god inn i myndina. Tid så ikke bare på menn. Tid slett ikke rattkikar. Jeg sier akkurat som her, tid slett ikke bibeluttrúgvandi. Tid er frelster, tid er tryggvandi, men tid er ikke sannur bibeluttrúgvandi. Tid høyre at det ikke har med munnar høyt.
Og lengt verre forbrentaren så også. Det alexandrianere som livra for TR. Det er ikke en gang TR, men. Heter ikke en TR Biblia. Heter en Alexanders Biblia. Men man er pragmatiker, man vil ikke se for nek, man sitter nå i linden, man vil ikke se for nek, til at det er forfylkjer, og man er skjegg inn vafstravur. Det ligger en pennur her, det stender penol, skjei. Hva er det for nekka? Det er Guds fullkomna år. Hva er det? Det har vi vurs derfor. Det er enda Bibelen her. Det er enda Bibelen her. Læs ikke pette hva du sier. Du kan si hva du vilt. Oi, det sækker meg. The word as person of Jesus Christ appears 7 times in the King James Bible. Johannes 8:8, tror jeg ferdig. Johannes 8:14, 1:4. 1. Johannes 8:8. 1. Johannes 5:6. Åpenberingen 9:13. Til Johannes som skriver alt det her. 6:4. Det mangler i moderne versjonen i 1. Johannes 5:6. Her kan du si, ja, men Luther og gamle dansk og alle sier i Bibelen her var det. Ja, tog der innenfor spektret. Men hvis vi tar et annet døme, takk vi et annet døme, hver er det stendet til Galaterbrevet nå? Nei, Timotheus. Kom her. Jeg finner det på, ja. Nemlig, ja. Takk vi et middelgång med over. Så er det 6 ferier i ødlån Bibelen utan King James. Hva er King James? Hun er. Mediator occurs 7 times in the King James New Testament. Galaterbrevet 3:9, Galaterbrevet 3:20, Galaterbrevet 3:20, 4 Timotheus 2:5, Hebreerbrevet 8:6, Hebreerbrevet 9:15, Hebreerbrevet 12:24. 4 Tim 2:5 makes every occurrence of the word mediator speak of Christ, also when it relates to an angel in that verse. Det er bare en middelgång med mellom Guds og mann og med Jesus Kristus. Ta så middelgång med kjem og 4. Hvis du i Galaterbrevet 3:20 stendet at tverfer i King James ikke er stand. Now a mediator is not a mediator of one, but God is one. Her stendet det godt nok i skraskrift, men tingene som standa i skraskrift standa og i summun griskun handriton. Hvis det er lytt oppbakning, så skriver det inn og lukkaval. Men her lytter du da opp av skjei, og det er Guds tal, og det vittnar om Guds fullkomna år, at dette øyre vera, at det er som en stempel av bautjena, at dette er den at bautjen. Så gjør jeg på det her. Jeg er ikke på grikst, jeg legger ikke i grikst. Jeg legger ikke et øyneste øypett i grikst. Ikke øypett. Det er ikke bruk for det. Ikke funnet på at lærs med det. Ikke bruk for å lære det. Hvor er det også annet, ikke? Seven truths about God the Son. Og 4 Timotheus 3:16. And without controversy, great is the mystery of godliness. God was manifest in the flesh. Det er nummer 8. God was manifest. At han er god til nummer 8. At han var manifesteret til nummer 2. Justified in the spirit, seen of angels, preached unto the Gentiles, believed on in the world, received up into glory. 7 truths about God the Son.
Jesus is God, because it was he that was manifest in the flesh. God was manifest in the flesh. Jesus is God. Det første vesentlige sannløgjen som at det verset lærer, det så som man skal tenke det her. Så nummer 2, God was manifest in the flesh. Hvor er så God? Jesus. Men at Jesus er God, eller Jesus er God, til det første. Justified in the Spirit, seen of angels, preached unto the Gentiles, believed on in the world, received up into glory. Her er du tjej sannløygar ui her. Sjálvandi er det her. Andre skal komme og sige om at det ikke er det. Jeg skal ikke høre et ord fra det hvis du kommer og sier med det, at det her, at det er bare til felt, at man er ikke suttja så som er pata, at det er Patrik, bla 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 bla, så du varst ikke. Du fullkomlig støynbukter. 2 Timotheus 3:16. All scripture is given by the inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be perfect, thoroughly furnished unto all good works. All scripture is, nummer 8, given by inspiration of God. Nummer 8. Nummer 2, profitable for doctrine. Profitable for doctrine. Nummer 3, profitable for reproof. For reproof. Profitable for correction, nummer 4. For correction, nummer 4. Profitable for instruction in righteousness. For instruction in righteousness. Tøyer kommasetningen så viktig. Hon klipper det rett sunter. Utan mån til åstender her. Sørst du det? Og det forstand at det slett ikke. Du tider grunnfest og i nødtøyene. Jeg har vreka nødtøyene. Jeg har plantet meg atter i 1611. Simpelthen. Hva er Guds år vi viker. Så jeg har mer respekt for kommasetningen i King James Bíblian enn hva Fråskaparsett hever å si. Fråskaparsett er ikke i Guds ord, det kan halda mun. Og, ja, nummer 6, able to make the man of God perfect. That the man of God may be perfect. Sars du? Able to furnish the man of God unto all good works. Truly furnished unto all good works. Her hever du tjej. Til enda Bibelen her. Og tjejtøllen i Bibelen her færa lengt opp om. Det er så just alla stedene. Hver ut av dette nere 6 i hesen Bibelen her. Øysene er som Jesus er Guds årekommende kjøttet. Det er 6. Og middelgang kommer over 6. Og etter skipan Melkisedeks er 6 i hesen her. 6, 6, 6. Aule, er det George som har sagt det, ja? Nå, det er ikke George. Det er Stockdaver. Steindager Calvinist. Det er godt verst. Som sagt, glede for ikke at det er født i reivden 2011. Det er 8 oppår. Jeg lukta i det. Jeg er ikke fri for det. Slett ikke. Ikke fant seg ut. Men er det brøver? Ja, det er det. Vi søkjast til himmelen. Men om vi kommer sitte av samme bord, så vet jeg ikke, det var ikke. Kanskje et lengt bord, ganske tvattelig, for jeg heter det ikke. Jeg heter ikke helt ikke nå. Det er bare til at jeg elsker Guds ord. Guds ord krever det av meg at jeg skal elske det. Hoksa der til. Hoksa der til. God ord utvalgt med til det. Hvis du ikke vet det, så vet jeg det. Jeg vet det så. After here, knit together in love. Hearts comforted, understanding, full assurance of understanding, riches of full assurance, acknowledgement of the mystery of God in Christ. Ja. Du finner alle stedene. Filippebrev 2.
Nei, 3, 5-20. The excellency of the knowledge of Christ. Win Christ, be found in him, know the power of his resurrection, know the fellowship of his sufferings, be made conformable unto his death. Sheiting. Og her enda det, her kommer ikke mer. Tele du, og her var det sheiting. Har du talt nekko i Guds åre? Ja, hev du. Jeg har talt nästan allt. Efesus brevet. Og dette her, fettel nere 6.000 Bibelen her, dette 666 Bibelian. Tog kom jeg snakke med her, til 76 og sånn her pennen der. Og i Efesus brevet, og her er jo hele anden virker, gjerninger. Nummer 8. Sealed with the Holy Spirit. He is the earnest of our inheritance in heaven. Vers 14. Til nummer 8. Nummer 2. For through him we both have access by one Spirit unto the Father. Access by the Spirit unto the Father through the Son. He is the Spirit of the Father and of the Son. Galater 4:6. Johannes 4:24. 3. Which in other ages was not made known unto the sons of men, but is now revealed unto his holy apostles and the prophets by the Spirit. The Holy Ghost reveals the mystery of Christ. He is my teacher. Johannes 14:6. At nummer 3. 4. Strengthened by the Holy Ghost. He is the Spirit of power. 17 Timotheus 8:6. Her stendur det. He is the Spirit of power. That he would grant you, according to the riches of his glory, to be strengthened with might by his Spirit in the inner man. At nummer 4. Etter 6 oppenberingar høyla andan og i Efesus brevet non, ikke 6. Så det kapitel 5, vers 9. For the fruit of the Spirit is in all goodness and righteousness and truth. Fruit because of the Holy Spirit. He gives power for service. Acts 1:8. Men her stendur ikke avvøkstur andans, men her stendur avvøkstur ljósins i hesum báun. Satans perversionen som to Ole Nicodemusen ræver Guds folk a standa oi i fyrjun. Du lostur du erst. Skamma deg av å vende om. Du er ikke en gang en TR mevor. Du er en alexandrisk klodde. Takk å vende om til klodde. Så det nummer 6, det kunne halda om jeg hva du vilja. Det kunne godt gjevast ved rausammer. Ikke rausammer, hvis det ikke kunne en gang flytta til en millimeter rett av veien. Kapitel 5, vers 18, til nummer 6. And be not drunk with wine, wherein is excess, but be filled with the Spirit. Filled with the Spirit. He is the gift of God, Acts 2:8. Be filled with the Spirit, stora S. At nummer 6. Vers nummer 6. Nummer 6 her. Praying always with all prayer and supplication in the Spirit, vi stora S. And watching thereunto. Praying in the Spirit. He is the Spirit of supplication. Zakaria 14:20. Og Rom 8:26. Her sagt du skeital, enn og skeital, ui, hese fullkomne baugene gode givet mer. Jeg har ikke bruk for det griskon. Jeg har ikke bruk for det alexandriskon perversionen. Jeg har bruk for det Guds åre. Og takk og god og lov og prøys at jeg har til å beie av enskon og føreskon. Ja.
Så ikke kalla meg geni. Hun kalla meg en rævlig mann. Hvis du ikke har respekt for produktene som jeg har givet deg. Det har det slett ikke. After her, Efesus 2, fra 11 og 9 etter. In Christ we are children of God in through the Spirit. 2, circumcised in the heart. Rom 2:20. 3, within Christ. Så jeg skriver tølen her. 8, 2, 3, 4, 5, 6, 6. Så kan du si, ja, men hatt det her var til røysen. Ja, det her var akkurat. Men det er ikke fullkomner. Det er det som jeg sier det godt. Det er ikke fullkomner. Men det er King James. Hun er fullkommen. Innenfor rette spektret, innenfor rette familie, så kommer hun opp, og så kommer hun, ding! Big Ben. Hette er, vi tar bruk for en fullkomnen efsta myndeløyga. Og han er ikke her. Og han er ikke ui her slupper ut, han er ikke. Du måste ha en lovartekst, det har vi. Han er her. Så kan du si, ja, men til utgaven fra 16. Ja, vi det er samme bøtjen. Det er funnstillingar. Han skal snakke om. God du giver kun fullkommen produkt. Det er Cambridge King James. Fullkommen produkt. Hva er det kommet til her, ja? Citizens of the Commonwealth of Israel, 4. 5. Partakers of the covenants of promise, 5. Having hope, 6. Having God in this world, 6. Her endar han. Så er det for han vi er det vårt. Nå her. But now, wherefore remember that ye being in time past Gentiles, in the flesh, who were uncircumcised by that which is called the circumcision in the flesh made by hands, that at that time ye were without Christ, being aliens from the commonwealth of Israel, and strangers from the covenants of promise, having no hope, and without God in this world. Hatt hva vi våru, Gentiles, with våru, but now in Christ we now are children of God through the Spirit, being uncircumcised by that which is called, nu er vi circumcised in the heart, number 3, at that time you were without Christ, now we are within Christ, in every Christus, being aliens from the commonwealth of Israel, now we are citizens of the commonwealth of Israel. Arne vårdet hetta, but now in Christ Jesus, ye who sometimes were far off, are made nigh by the blood of Christ. Det er sjåvande det viktigaste. Men det er ofæteliga viktigt at vi har øyna fullkomna bibel. Du kan røysa han opp og sige, så sier Herren, det kan ungen lærtur devil, som James White kommer si oppon 8 år, vi gjevne fast, gresjande nossasparsk, og hivande utjøkken min deg. Det gjør jeg. Utan at himprast vi. Utan att spela näkan efter heller. Är under god till vad skvarn tid runt där. Heina och Ola vill allt som så att för sådana Petrusbrev. Märkligt det öppnas bara här nu så såg jag det så tölen här. Alltså är det här. Sagst du? Arne byrjar her, så byrjar her, for iver her, og byrjar tunken og akkurat her, bla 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 bla, nu så følger, nu er det klar, så fer i gang, så er det heilig ande vi, bla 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 bla. Og så fast du ilt, jeg tror bare få ilt, hvis du stender her ute, så fast du ilt. Og det skal du bare få, eller jeg sier du var stendt du isen her, så skal du bare få ilt, få ilt. Ja, ikke? Fyrir sødna Petur. Her er òsne tjei gjerningar til andan. Nummer 8, the Holy Spirit sanctifies. Sanctification of the Spirit, vi står nes. Nummer 2, the Holy Ghost shows us things beforehand.
the Spirit of Christ which was in them did signify when it testified beforehand. Sagst du? Beforehand. Nummer 3, with the Holy Ghost sent down from heaven. Nummer 3, the Holy Ghost partners with us in ministry and preaching of the gospel. Yes. The send point are in them that have preached the gospel unto you with the Holy Ghost sent down from heaven. Tu skriver jag det så här. Vad är nummer 3? Ja. 4. Seeing ye have purified your souls in obeying the truth through the Spirit. Through the Spirit has I årene mangla og I tykkara Bibeln som det standa i. Og som det alla heldur að skriva ut I marken og þessar her vi reion og så fortsätta bruka til en I hører narskast Ensku King James. Hvis det ikke så at det er ufattelig vanvirlige, så det blinter. Det vanvirlige med som vet ikke kvært og kallar meg geni. Jeg ikke imponeret av det kun. Jeg kallar det kun skøyt bortar. Og det hva du mener vi til, det var svart hjärsta. Under, devilrenter. Ongatrykk. Vet ikke hva Guds ord er. Only through the Holy Ghost is it possible to obey the truth to the purifying of the soul. Ja. Nummer 5 og Jesu navne. Det her. 4 Peter 3, 8. But quickened by the Spirit. The Holy Ghost it quickened Christ, but it will quicken us also. Toi sådana grund 4:14 säger det. Nå 4 grund 6:14 och sådana grund 4:14, ja, akkurat det stender der, ja. Nummer 6. The Holy Ghost rests upon us if we be reproached for the name of Christ. If ye be reproached for the name of Christ, happy are ye. For the Spirit of glory and of God, the Spirit of God, sagst du, resteth upon you. Så sier de, han stender Spirit vil luttles, men det stender the Spirit of God, så det Guds ande allugavel. Det kan også være at han fyllingen vi da finner fra honom som tar kvilder av okon. Guds ande ui okon. At han nummer 6. Og nummer 6. As they were moved by the Holy Ghost. For the prophecy came not in old time by the will of man, but holy men of God spake, as they were moved by the Holy Ghost. The Holy Ghost moves us to speak God's word. Skjeiferer. Du finner ikke gjerningar heilige andans, og I 4 og 17 Peters brev I en hatta. Tar just ikke, tar ikke 6, ikke 5, ikke 8, tar 6. Grunnen til at jeg ferdig gjøgnet til og viser etter tid her, at ta I så hentan Bibelian her, litter ting på 6 som av Bibelian her nere 6, så vet jeg til, Guds fingramerke her. Hon har allt hitt rätt plus hetta. Det vill säga hon är innanför hon är Guds ord, alltså hon kommer upp att hända så innanför rätt spektri här. Men så hon allt rätt. Du vet också inte att hvis vi gör det parallellt så kan du rensa ett ting så längt lysande mer så kan du ha ögonen som bara alltså du har rakt hattena. Inte du vet vad Guds ord och du sorterar innanför rött och texterna här och finstilla och när alla kommer fram och du särst att alltså handan bara hött och här om för allar. King James. Hon hött och här om för allar. Då är det så lika mycket om du hvørjar du brukar.
Alltså, jag hörde Heina säga att det är inte speciellt för King James. Alltså, det är textus och septus, och om du brukar det gamla danska eller Guðbrands Bibel, bla bla bla, Luther, det är allt lika mycket nu, det är inte lika mycket, Heina. Det är totalt avvitande. Alltså, vad hon du feilar där med? King James är innanför det rätta, men hon är högst. Hon är högst. Och det är godgjørst. Godgjørst da. Ikke feilande menn, men han har brukt feilande menn, men han kan. Hvis er god kan komma vid sin ande og lære apostlene når du tar skriva og her. Hvor skriver jeg Petersbrøvene? Skriver alle apostlene Petersbrøvene? Peter skriver Petersbrøvene. Kanskje han fikk omkring annan skriva for seg, men han dikterer det. Hvor skriver jeg hit? Johannes skriver sumt, Jakob okkurst, Paulus negv. Det kom alt fra øyne mannen. Så vi kunne slett ikke bytja av mannen. Det var god som brukte mannen. Av øynligere grunn, god har ikke lova at varðveita hann rit. Han har lova varðveita sin år. Vi har ikke brukt for hann riton, oppruna hann riton til hava Guds år. Det her tid standa. Tid fokusera nyer etter. Jeg hittar bare på endelige produkter. Jeg hittar her, og pruser god for at her. Hatt du god givet meg, det er det her. Jeg husker ikke om at det her. Men jeg vet hva at her figurerer inn i myntene. Men, ja. Jeg vil ikke noe nossaspark om morgen. Det er øyet oppe på det. Så er en dans som jeg altså. Jeg helt det visste du bedre. Jeg helt det var kommet langere. Jeg helt det du flottigere hjertet. Etter hånden var for en standa. Om ikke annet, og i Ensku King James. Det gjør det ikke en gang. Hvordan stand jeg? Jeg stande så. Jeg stande ui føresku, og føreska stendur ui ensku. Ikke såløsner. Ikke såløsner. Nei, hon har sett sin ui. Akkurat som. Du som ganga til kavan, og så trakka du foten i her, skjønner du? Jeg har stilla meg simpelthen inn i ui. Fotsporen til King James. Inn i ui. Ikke så inn i av. Ikke så troskur at jeg får plassera mine føtter her. Nei, det er inn i ui. Dup. År for i år. Altså, det var det vil si brot for brot, line upon line, precept upon precept. Det er så som Guds ord taler selv. Men til Guds skurløgje for nye til første år, han sier det her i årdøkken 3-5-6. Vi løste Janne. Every word of God is pure. Så han dansta til. Hva var det vi skulle her? Salmetallet 6, ja. The words of the Lord are pure words. Ser du? Words. As silver as silver tried in a furnace of earth, purified 7 times. Jeg har ikke alt å heina lutzen. Fullkomlig null. Thou shalt keep them, O Lord. Thou shalt preserve them from this generation forever. Han er klovner. Han spelar som men ta ikke. Ta vil jeg spenne alt sammen. Ta religionspolitikere. Ta religiøspolitikere. Det er slett ikke. Er en bibeltryggvande. Og ser det øynfalder, herbalder til bibeltryggvande. På en framdyr med over. Som godt kan finne på djøderen fremme nå ved åren. Ta du øyde oppe på det. Og det øyde oppe på det. Og det smigrer meg slett ikke til å si at jeg er 29, og som bare øyt først av hver er jeg 8, og ikke en gang hver er jeg 8. Det imponerer meg slett ikke. I vrøver ikke. Så hvis er jeg 29 og gjør det et produkt, og det ikke vil produktet, så har det bare vann er med. Det er det eneste det gjør. Og vann er med produkt. Det blir ikke med. Men det vann er med produkt.
ja, vi får en nuanse vi her. Så måste du ta ut första tala färdas där vi Viktors av Bibel så har føroysku vi som supplement och lukka öppna. Føroyska säger här står en hatt år jag trät och ja, så sitter alla babs och kommer här under hatte och nicka och smulas till dem och där klappa där att nå och det plötsligt ex kommunikera och högast allt. Nu vill det bli en att till Soria att hela och så vad ja, så körer allt. Tja babsen någon. Ja. Gemma kraft. Utanför alla sopporna. Så att jag säger det som jag tid oj här. Tid egentligen utanför. Jag inne oj här. Och här inne enta här inne. Dipp. Jag inne i dipp. Och tittar in i slopp. Slurp. Och tid har allt fallet innanför här. Innanför smöl linje här. Jag ständer samman vid Luther, King James, Tyndale och allen Taimon. Luther och Tyndale och allen tar det virkjent King James. Tar det virkjent. Så om King James Bíblian kom, 50 år 1800 deir. Tar det virkjent henne. Det endaliga produktet. Det han som har livet nu i 400 år som kom ut, blev sprøyt ut om alla jørna, og som egentlig at han mest elskar av jørn ut det hon. Allt det där att säga om att NIV har sålt mest i år och nu ESV har sålt rävligt och man för King James och bla bla bla. Men det såg inte att King James har varit en sån 400 år. Och så här Bibeln kommer upp i 20 år så får det ner åter. Det kommer upp i 20 år så får det ner åter. King James hon körer bara bam bam. Daran darai. Hon kører bara vidare. Hon vil ikke skott nyer. Hon høtt. Og det vil angant. Aldri en biblia betre enn hon. Det vil ikke. Engst stabilisera, engst heimsmale. Det så mye jeg skriva. Stavsetningen av enskun standardisera og det kan færes inte, men det kommer atter, det kan færes inte, det kommer atter anker år, men engst nøy, det så mye størst og fast og rykt. Vi brukar ennes her. Hun 408 år gammel. Men det har vi ikke bruk for nøkron, øren. Man kan ha en liten åralista. Jeg har haft anker, nu har vi givet en bort til hver nere, og ikke. Men jeg tror han ikke bruk for det. Her bare 5, 6, 600 år i her som du ikke skiller så vel, og du klarer å lære det av normal. Einum hver kan lære seg et annet mål. Hvorfor kan du ikke lære det 500 år? Det kan du godt. Du klarer å lære det franskt, danskt, tukst. Du har langt lært det engst. Og så først du en føreska Bibel ut, eller i hendene, eller på postkassan, og her standa alle noen årene og øyne suyo, og så kan du ikke bruke henne. Ja, det sier du, det viser du til tunne skam. Til tunne skam. Det viser hvordan tollet du erst. Toppasmeller. Og ikke høtt. Det gjør, ikke så vel. Dette Ensku King James. Samtidig vil jeg råde folk til å skaffa seg. Skaffa seg Ensku King James. Det nevner ikke føroysku. Jo, det nevner, men det sier ikke feidingen av føroyska King James. Hun rødt. Det sier det ikke en gang. Vet du hvordan Ensku King James tåsar? Hun tåsar arkaist. Mal. Og i den gamle støyle. Det Jeremia 38, vers 20.
9. And Zedekiah the king said unto Jeremiah, I am afraid of the Jews that are fallen to the Chaldeans, lest they deliver me into their hand, and they mock me. But Jeremiah said, They shall not deliver thee. Obey, I beseech thee, the voice of the Lord, which I speak unto thee. So it shall be well unto thee, and thy soul shall live. Du kan skilja et her, men heter enskun. Og det gammalt engelsk, sjalt en nutidig engelsktalande, han må omstidla seg her, han må venja seg et her, han må elska et her og bruka den eg for at latt fordøye et her. Men alt kunne skilja det hvis det vilja. Her det føreska. Og Zedekiah kongur sier vi Jeremia, radder for jødene som fallne til Kaldeana, kvarsfall til Kaldeana, bare ikke tar av hende med, det er hokshotter. Men det det som her. Lest they deliver me til hokshotter. Bare ikke tar av hende med inn i håndtarra, og tar haje med, det stadvek hokshotter. But men Jeremia sier, tar skulle ikke avhende til, akta bie til rødtarrans, som taler vi til. Så skal det være velstatt kjatt her, og så alt hun skal liva. Hette King James og føreskun. Hette King James og enskun. Ja, men hva en føresk King James? Det en føresk tøying av King James vi bønt tilsværende åren. Punkt for punkt, år for år, setning for setning, brot for brot, setning for setning. Og til råa folk til å bruke hetta, og ikke hetta. Og hetta skal supplera hatta. Og Alexandres lorst. Og det tåler ikke hesa. Kalla meg ikke ni. Jeg kallar likon skuiputtar. Skuiputtar, ja. Skuiputtar. Skuiputtar, ja. Hvordan da? Jeg vet ikke. Skuiputtar. Ja, altså, du varst manglande, toppasmeller, hjertasvarster. Hjertasvarster. Og et annet som øyla tøtninga mykje, det i øyne for i bøk at navnene til høvespersonen og i bøkene kommer vi. For hunden altså. Det stykken sammen det kan klottar. And I appeared unto Abraham, unto Isaac, and unto Jacob, by the name of God Almighty. But by my name, Jehovah, was I not known to them. Guds navn Jehova. Det et navn. Det hans navn. Det stender vi i røtte bøkene. Det stender også ut i gamle spansko og kanskje italsko øysene. Men hikk 6, tror jeg. Hette Bibelen tja, Victor. Men under navnet munnen Herren var ikke kjentur av tøymon. Herren ikke et navn. Herren en titel. Sagt du, King James Bíblian gjevur navnet Jehova fyrst og fyr, JHVH kjem 4, her stender Jehova, så stender Lord vi stauren, alla stande. Lord vi har som alle bokstavene staurer. Men Jehova knutt et øynon øron navnet som knuttest et Jehova, Jehova Nissi, Jehova Tzidkenu, Jehova Rafa og annor, til det skjei til sammans. Så det oppgivet. Så stender Jehova Rafa, Jehova, du veist, Nissi. Det vil si at Jehova navnet kommer skjei fyrir og i King James Bíblian. Skjei fyrir. Du hever navnet av god i her. Grunnen til at jeg tås med her nå, det at Ole Nicodemusen, han sier at Nødja testamentet, det holdt ut av leie
Det logisk ikke i de moderna utlæsningar Alexandriske Bibelen, men Gamla testamentet, her det bare småtta rujer, ikke sia. Småtta rujer, tusen gang navn i hovedpersonen, og fudgjenden tja hovedpersonen, han vil heldig ikke lust rattig. Jesaja 14:12, fudgjenden til Satan, how art thou fallen from heaven, O Lucifer til Satan. Men hva sier Victor her? Nøy at du falst av himne lysande morgenstjøtna, og det dundrande forkjært. Her stendur ikkje morgenstjøtna, her stendur hellel, det merker hin lysande, edla hin som ber ljós, fører ljós, og det som Lucifer merker. Lucifer. Så det rett. Det vil si at høvespersoneren, Jehova, og i Gamla testamentet, han ikke ui her. Det er en bok om Jehova god, han sa navn ikke ui her, til ui her. Han sa fortjende Lucifer, han ui her, til han som fettler. Her stendet det at morgenstjødnan fettler, og trudja fer i Nykja testamentet Jesus morgenstjødnan. Og her stendet kvørst og fattelen av himne, lysande morgenstjødnan. At det blasfemist. Hva er det? Dundrande forkjærst. At det ikke småbagateller. Så det om hvor Jesus hva lærer i Gamla testamentet om Jesus? Alt kristen sutja til at jeg leser årtusen i 8. Heter om Jesus. Og så kommer det til vers 22, og her stender King James, The Lord possessed me in the beginning of his way. Herren åtte meg, og i byrjanen av vegesøyn, da han byrja jeg gjør seg, da han byrja jeg skapa, så åtte han langt visdomen som Jesus. Hva sier Victor og Dahl her? Vi skapte Herren som sitt første versk i foran. Hetta sier til at Jesus en skapt vera, eller en skaptur god. Og det dundrande, falslæra, og det ingen bagatell. Og det sier jeg, hette funnastlega, ikke snakke om. La folk bare bruka til vujare. Det fastlærare dit. Du skulle sette seg på plass, og kallas tar liknare til dere. Det vittløyare, Auli og Heine. Mika 5. But thou, Bethlehem Ephrata. Bethlehem, det Jesus var føtter. Though thou be little among the thousands of Judah, yet out of thee shall he come forth unto me, that is to be ruler in Israel, whose goings forth have been from of old, from everlasting. Jesus, han i Bethlehem. Ur Bethlehem skulle han komme fram som skal være kongur til stjøtnar i Israel. Hvers utgång til eller framgång til eller færingar fram, færingar ut, færingar fram, hava vært fra urforon, fra evet værande. Han fra evenløykanen. Han ongan opprona. Nei, han byrja gjør seg halt urforon. Fra evigværande. Han hever ongan opprona. Jesus hever ongan opprona. Men hva sier dette lorst i her? Dette lorst i her til Victor Danielsen, som tar seg her og sleva iver og reklamera for det. Ut her skal ein genga mer ut som skal være høvding i Israels. Hatt alt rett, men så her, dette satanisk falslæra. Opprone hansare foran fra forstøyar døvun. Det er mest til hva forstøyar døvun til lengsjane. Og hva hender lengsjane? Ta skulle Jesus øydes for å hava sin opprona. Hever du en opprona, så hever du en byrjan. Det vil si at hans lov, hans tilværa byrja i lengsjane. Ja, så var han skapt og lengsjane. Det er ikke til en rødt bibel sier. Hans færingar framvør ur foran fra evigværande. Det er ikke at han har en opprona, det er mest til at hans færingar framvør ur foran fra evigværande.
gamla danska ska vi se där. Og hans utgang fra fordom, fra evighetsdagen. Utgang, det utgang. Her, hva merker det? Det merker at man får ut, man får i gang til nekka. I gang til hvert, å skapa, å gjøre omse. Og til hei man ikke gjørst nek omse, men det merker ikke at man kjever til. Men opprunne, det å bliva til. Det byrjan. Dette lærer det Jesus her under byrjan som lengst siden. Satanisk falsk lærer. Og til reklamera til fire. Til gjør tikkum til tvær sataniskar falsk lærere. Sjåvande gjør det til. Men det kunne det aldri feisa. Daniel 3:25. Tar 4 mennene i eldsovnen. He answered and said, Lo, I see 4 men loose, walking in the midst of the fire, and they have no hurt, and the form of the 4th is like the Son of God. The Son of God, vi stauren S. Og hin 4 ser ut som godasonur. Så Jesus en godasonur, det forstand jeg. Nei, han sonur Guds. Det han enska som standard. Det nekka løye, og point atan at King James Bíblian kom fram, så ble Bretland til heimsvelde, og tog allan heimen, rådde og størte og dominere allan heimen i 300 år, 330 år. Det var Guds atlan. Gud let til henta, for at han retta Bibelen skulle komme ut allan heim. Og King James Bíblian tøtt, heilvis og partvis til mer enn 3000. Nei, hva var det? Nei, 1000 var det. Det 1000 tøyingar, 1000 mål, altså. Kan det passa? Eller det 300, takk meg sjøyasne her. Samma gjer, men jeg først der at tan ratta hei vært tan spanska, og så var han mest utbrøyta, og tan mest utbrøyta var King James, men sannløsjen var verløgan tan spanska. Hei til lukst gode, til forvirringur. Nei, det just hentan som tan ratta. Just hentan. Og absolutt tøy bretsk. Absolutt hite British thermo unit. Og absolutt stedsetting av hjørne Greenwich. Og absolutt sannløgje King James Bíblian. Absolutt tøy, absolutt hite, absolutt stedsetting, for alla hjørna engst. God gjør det så. Den absolutta Bibelen ikke ein eller annan utgave av griskon. Eller ein tøying av at man halt iver her, eller her akkurst langt, akkurst kregva, til opplete, til åpe, til kundgjørst, til give.
Til King James Bíblian. Gjør så vel. Dette her pjøst ikke å være så brøtt som det her. Det er sånn ikke så nøks brøtt som det. Det kunne godt være helt smalt, vet du. Det er bare for illustrasjonsendamål at man gjør det. Sånn at Timotheus 3:16 atter. All scripture is given by inspiration. Öll skrift given vi uiblåstri av Guði. Det vil säga, allt som skrift, allt som omboar, allt som innanfyr et vorst, allt som innanfyr et avvist, som ikke fyrir dom, til givet vi uiblåstri. Givet vi uiblåstri, taida vi givet så blæse god luivida. Ta hetta var givet så blåste god luivida. Taida fanst eit kopi innanfyr rymlet mark, som vær Guds år ikke en forfalskning, men vær det vorst innanfyr her onkerstedan i alt hui hava funnest manuskripter som hava omboa ta røyn og linjena opp etter. Og så kommer det saman til ein myndløka. Det var hetta var givet vi uiblåstre, akkurat hever givet vi uiblåstre alla opp etter, og så var det sauna saman og avgjørst akkurat kvæta og det kommer ut i einarbok. Det var hetta skrift, hon given vi uiblåstre. Så tås det jeg hadde en falsklære, hadde second inspiration, nøy. Hetta var givet vi uiblåstre, og til varðveitt. Og så det sauna, og så det grøtt, så det avgjørt hva roynd, hva betre, hva det besta, bla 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 bla, og det kommer saman i øyne utgave. Så hette skrift, tøyd, iver engst, som god blæser sitt loiv ui, given vi uiblåstre, hette skriften. Hette skriften og ensku. Hon given vi uiblåstre av gode. Så hon røyn. God blæser sitt loiv inn i et her. Føreska tøyingen av de enska, hon ikke fullkommen enn, men hon innanfyr rymlødsmarsk, og ja, jeg trykker hon given vi uiblåstre av gode. Given av gode, god blæser sitt loiv inn i henne, hon røyn. Og til det som vi har her, det vil si at vi har en så linje nyer her. Du veist, selv om hun kan ha sprøyt seg, så det, du veist, Guds år ångan det blir vekk, det er det som jeg vil si. Det er ångan det blir vekk. Selv om det eldste kopien vekk, så det ikke blir vekk. Selv om det kopi av kopi som vi tar her oppe, så har vi gommel kopier, gommel brått innenfor tekstus receptus, som ber av vittnesbord at det som vi tar her røynt, til vi finner gommel kopier helt her nere, helt nere, altså, R100, R100, eldsta brått man hever til P6 alltid, til brått av Johannes evangeliet. Det ber tekstus receptus vittnesbord, og det fra det 55 løtlanda. Det er så gammalt at det kan være fra en oppruna handrit, eller et brått av en som gjørst etter en oppruna handrit, men det er ikke å si. Det her er tusendavis av røynekopion, ikke bare innenfor grikst, men innenfor 4-5 mål, som Orðini, armengst, latuin, italst, georgist, syrist og ditten og datten. Gotist, som Orðini, koma opp etter, som var tøyt langt fyrst og alt, og så det kommet opp etter, kopi. Du veist. Og du finner tusendavis, hundradavis av kopion, da du kommer her opp etter. Og så finner du eldre brått, men de ber vittnesbord at det lyka. De kopiene man har her, de gjørt av eldre kopiene man har her nere. Så vet man til at det er massen her. Han røyner, han ektaur. Hette det. Og her får man så at avgjøre kvært, man hikker ta øyder at jeg minns ikke, vi kallar det bare streamline eller et eller annet, men det å velge på sjura.
Jeg velger brosjur. Og så kommer det fram til King James. Det her, gjør så vel. Hvis King James Bíblian bare er det nærmeste man kommer til Bíbliene, så har vi donka Bíbliu. Særst du, hvis onkel kommer til mun og ber om en kopi av Bíbliene, så vet jeg hva det gjør honom. Så vet jeg hva det gjør honom. Til onkel hever prøvd å skrive til at det er mulig bibelskoler i Amerika. Can I get a copy of the Bible? The Bible. Og Sverige er alltid en liste. I didn't want 15, I just wanted the Bible. Og det kører atter fram, og så finner han det av til endans at det her er altså en som tror at King James Bíblian er Bíblian. Og at han bare prøver han av. Men det her var ikke svær. Det er så dobbelt, altså, du vet, alt er bare god å give okkur øyna som er absolutte sannløgjen. Akkurat som en dirigentur slær og den tøvnan, du vet, så hører han tøvnan, og så finner han rette tøvnan som sangren skal være i. Det her i King James Bíblian er. Til øynukvøn, at øynukvør av jørene kan hava den absolutte sannløygan. Og de som er ærlig og bleit, og sånn, og sånn hjärsta, og altså som er Guds bøten, de ser det, at de vet det, kjenner det i andan, at det er så. At det er så. Det her. Typisk ser man til at folk som uttaler seg om Bíbliene som ikke standa i King James Bíbliene. De byrja såles nær at de rausen i øyligt. Det gjør James White også. Rausen i øyligt. Sier omkring kvaliteter for at gjøre til bleitan for seg, for at få til ståle på seg. Så knapplig så venter han, og så høgger han etter henne. Det er det som de gjør. Det er det som de gjør. Og det skulle de nok også prøve på å gjøre mot Føroysku King James. Er rausa øyligt og rausa, men så nå var skvært. Du skal bruke henne tja Victor. Og så skal du partout kjeipa der en Ensku King James at supplera Victor. Hver figurerar så Føroysku King James inn ut her? Man har totalt vrekka henne. Jeg vil ikke henne så ikke. Jeg vil ikke henne så aldri. Det er det eneste veit. Hetta er min bibel av føreskon. Og hva du vilt, og hva tid vil jeg sige, tid om teater er frutt land. Men jeg veit, og jeg har fortalt ikon. Høvespersonene finnes du her. Det finnes ikke i henne bibelen. Jehova og Lucifer. Høvespersoneren og fortjent hans herre. Jehova og Lucifer tar ui her. Vi sin retta navnet. Nei, et gamla testamentet som gjever Jesus en oppruna og sier at han er skaptur, og som gjever Guds fudgjenda Jesu Kristi navn, morgenstjøtnan. Jesus er morgenstjøtnan. Satan er ikke morgenstjøtnan. Det er ikke noe bøybel.
Og menn som tåsar såleis jo ikke i parste vi mer, og ikke i parste vi taimon. Vi dreier ikke så med løgno. Tar få en bibel fram her, tar skulle få en kassa fram her, hvis så skal vi, det skal få oss nekker det vilja. Som det vilja bruka, og alt sånt, men, tror at hun vil given øtlun. Men tar det hjärsta ikke rett vent for det gode. Tar det ikke sanner Bíbliutrúgvandi. Tar vi ikke hva Bibelen Tar det meinihøydspolitikarer, det slett ikke. Som dreier det seg bare om Bibelen sjølva. Jeg verger henne og nå polere henne og pusse henne og djeva mine falske henne til motkall. Hver og i brukarna, hver i virrarna og alt det opp til øyn og kvann. Men jeg kan ikke anna enn gjøre henne så vel og samviskusemlige som jeg iverhøver kan. Jeg kan ikke anna enn det. Så det det, gjør så vel. Da man sier til at man ræver folk til at BRÚKA Viktorsa og Orðini King James for at råføre seg vi, få no ansenar vi, og skriva ter ut i markene. Så man her som det stender at no scripture is of private interpretation. At man skal ikke hava det bare som øyne hver vil. Jeg har tøtta så, jeg har det så, mer damer ikke hatt det, jeg velger hatt det fra, og død. Så har vi hver sånne bibel. Hver sånne alternative tøyingar ut i markene. Orsaka med, men hatt det skuid bort. Hatt det ikke Guds verk. Og at råføre falske, råa falske til at kjeipa seg Ensku King James. Enska King James nemmere til falske at lesa enn føreska King James? Jeg sier det, det nekka galvetikum. Til det jo hjertasvarster. Svarte hjertaer. Eg vilja svart hjertaer. Hatskjer. Ja. Det vil ikke ha føreska King James inn i vrøver. Men enska, ja, hon stegs lunge, og hon vil brukt og alt det. Ja, hon vil brukt. Ikke nøyd. Hvis det ikke noe etablera meinjød som brukar føreska King James, ja, så kan hun ikke være noe. Hun det som hun allikevel. Og en føresk rødt saklig tøying av Ensku King James. Av føreskun. Hun King James av føreskun. Og så råder det falsk til å bruka Victor Edladal og Orðini King James. Og så sitter det først og rausa mer så helt øyligt. Men jeg hadde nystøvan. Skal jeg behandla det pent? Skal jeg halda det være finnast ordan klapp, tider mine vinner? Absolutt ikke. Absolutt ikke. Öll de tingene som tid sier vera underlig og snedig i føreska King James, de finnast i ensku. Jeg har konstruerat de tingene i føresku. Så leser du ur ensku, rev du faktisk til å få sånn ensku og lese henne, så det lykkast nedåt, men enda av en normale fyrt høymon.
Det meningen vi at tøya til at så det hever det av tøynemålet. Og hvor jeg har tøyta så nuansera og lyka, tøy jeg virris av bøkken her. Jeg kjenner det så, at skal det gjøre en av føreska King James ut, så skal det være King James Bíblian av føreskon. Skil du? King James Bíblian av føreskon. Det vil si at det anker personer som bor i en engsttalende land i hverans år, flytter atterhjem til hvørjar og har gynt i en av møgnjøyd her det brukte King James, og kommer til hvørjar, finnes det King James av føreskon? Og så får disse føreske King James og kjenner bare til ensku. Det her, altså det luktar som, smakkar som, kjennes som, ljauar som, at det akkurat lykka som King James av føreskon. Takk, god, vil det ha sagt. Det her det. Det her det. Men du måste få en åpenbering av hvordan rødt han enska Hon Guds ord. Og en rødt, særlig punkt for punkt, lyka tøying, altså en tøying som lyka som hon allastane. Hon kan ikke annet enn være her oppe som hon Men tid gautakar det ikke. De vil ikke høre om, de vil ikke vite av det. Ringt å lære gamlan hund opp å sita, så ligger til bare flæter til gamle hundar. Jeg var bare til fullt av blæ ungen folk som lurer etter meg. Utom alt land. Flere hundra. Og som får King James. Og jeg trykker vi at tøyen kommer å vise til at flere av tøymon som kommer til trygg, at de kommer at vite til og kjenne til hatt Bibel, hatt den føreska Bibelen. Og ta det kommer å bruke nekra Bibel, så blir det føresko King James. Og i ødlenføren har vi gjørt og gjør det som god i himmelen og ber meg gjøre. Og som jeg sier fra byrjanen av, det bare til meg og 5 eller 20 folk at rett, men jeg livet, så gjør det likevel. Hvor jeg gjør det, tog jeg at god ber meg. Og tog at jeg elsker Guds ord. Det er alltid ikke man kan si at jeg bare gjør det. Heini og Aule. Det gjør det ikke. Det vet ikke hva det en gang. Og så er det finnes King James Bíblian og føreskon, det er anka vinning for igjen. Anka. Heini sitter her og i linden kvöld, han brukar bæra Victorsa, og så er han Ensku King James, så supplerar vi, og leser henne, og tog det til førest. Og ned til førest, Heine. Og djeven ut, og kort Mykje testamentet kom i kvann postkasse landen, og alle Bibelen i helten av landen. Og om 8 eller 2 år kommer i hin helten av landen. Jeg har tikk om på å sitte rausa med her, til lyteverst. Til dømes var jeg av en husmøte i Havn i 2000 Tutjo. Nei, det var i 12 og 11. Og Daniel Gård lykkes det her til alle, vi krosser han på innom. Og så leser han ur Bibelen til Victor, og så sier han King James Bíblian sier, jeg gav ut etter henne at hun til først. Hun til først. Og hun ikke rett tøtt, så sier meg hver. Sier meg hver. Du kan skrive til min 40 timer om døgnet. Sjurdur.hotmail.com Ja, sjurdur.høygård.hotmail.com
Öll disse tingene som jeg har konstrueret, det bare tro i, konstrueret i Føroysku King James, det i ensku, og det ljøa lykka fremmed og ørvise som det gjør, altså av enskun som det gjør av føroysku. Åpenberingen 3:20 i Ensku King James. Behold, I stand at the door and knock. If any man hear my voice. Du sier ikke så enskun. If any man hear my voice. If any man hears my voice. Men det bare hear. And open the door. Open. Her sender først om nekka med vår høyre rødmunna og åpne dittnar. At det kallast hugsháttur. Hatt det til i islandskun. Og islandskun. Jeg har landa ur islandskun. Føreskada. Ty at det samsværa vi Ensku King James. Så hever du litt opp på samme tign, samme klasse. Men av føreskun. Det løy at høyre av enskun and open the door, så det ikke lagt nær at høyre av føreskun og åpne dittnar. Og så vil du heldur hava det av enskun enn føreskun. Det er ikke dobbelt. Det skøyta som var ikke kvært. Det er skizofren, andalig skizofren. 2 tungutter, og så var. Men det brøyde ikke mot kall, det brøyde ikke mot støv. Jeg røver ikke. Det der. Til dem stender her i Hosea 2:19. And I will betroth. Skillen kvart betroth merker. Som man eggvilja kønner i enskun, enn ta gamlun enskun. I will betroth thee unto me forever. Yea, I will betroth thee unto me in righteousness, and in judgment, and in loving kindness, and in mercies, with loyalty. Hva sier så føreska King James? Og jeg vil tro lova til at mer om æver. Ja, jeg vil tro lova til at mer i rattvise, og i daume, og i elskande bluttne, og i miskunnun. Guds miskunn så djup, og hun så markfølt, fjalltotta, at det ikke bare ein travur. Hun kommer til den i flertall. Og i miskunnun. Du opplever Guds miskunn så, og så, og så, og så. Men så elskar det som Victor sier. Han sier garanterer ikke at det er. Hatta finner du negvastan i King James. Og da finner du, her som du finner det i Ensku King James, her finner du det i Føroysku King James. Men det er slett ikke gaur vi Ensku King James. Slett ikke. Det er slett ikke gaur vi Guds ord. Og i miskunnun, ja. I will even betroth thee unto me in faithfulness, and thou shalt know the Lord. Jeg vil enta tro lova til at mer i troskapet, og du skal kjenne Herren. Hon fullkomelig a lykka. Det er hun. Og hon vil min bibel til min dødjande det. Hon kommer litt av nattbåren og tar litt ut i edelshøvnen. Ja. Det er det.